Velkommen til Bergen Lufthavn og Flesland, og vi ber dere forbi sitt nysete med setebeltet festet, samt at dere holder midtgangen og nødgangen er fri for alle rombagasje inntil flyet er parkert og skiltet med fast setebeltet slukket. Pending, sørg for at du får med alle dine personlige eiendeler og vær på siden din rombagasje, slik at ikke noe rombagasje faller ut. Vi minner om røykeforbudet. Da gjenstår på vegne av kaptein Hjermann og besetningen å takke for det fløy med oss i Norwegian denne formiddagen. Vi håper dere har hatt en behagelig tur sammen, og sånn vi ser dere ombord igjen snart. Takk for meg, ha en fin dag. Ladies and gentlemen, welcome to Bergen Airport and Flesland. Please remain seated, keep your seatbelt fastened, hold the island emergency exits clear of all hand luggage until the aircraft has been parked and the fastened seatbelt sign has been switched off. Please make sure that you collect all your personal belongings and be careful while opening the overhead bins so no hand luggage falls out. We also ask you to note that smoking is not permitted until you've left the terminal building. On behalf of Captain Hjermann and the crew, thank you for flying Norwegian today. We hope you had a pleasant flight with us and that we see you aboard again sometime soon. Thank you and enjoy your stay. Some flights across the Gemma Post.